Antideriverte. Definisjon antideriverte. La f av x være en funksjon, altså lille f av x. Hvis store f av x er en funksjon slik at den deriverte av den store er lik den lille, så sier vi at den store f av x er lik den antideriverte av f av x. Og igjen da, hvis vi tar antiderivert på begge sider, og så da må vi skvise inn her da, anti. Da ser vi at antiderivert og derivert går bort, og da har vi igjen f av x er lik anti av funksjonen f av x. Altså, den funksjonen her, denne ligningen her nå, er altså definisjonen av den antideriverte store f. Og den antideriverte store f, den er definert slik at når den deriveres, så får vi lille f. Da sies store f å være lik den antideriverte til f av x. Eksempel, antiderivert. La oss derivere til x i tredje pluss 2x pluss 3. Da får vi at den deriverte av x i tredje er 3x i andre. Så ser vi at den deriverte av x i andre er 2. Og så ser vi at den deriverte av en konstant c, det er jo bare pluss 0 her nå, så det trenger vi egentlig ikke å skrive. Så det bare visker vi bort. Med andre ord, f av x, som er den karen der, er den antideriverte av denne. Fordi at da ser vi at vi kan skrive denne ligningen her på følgende måte. Den deriverte til den store f-en, altså en x-deriverte til den store f-en, er bare lik den lille. Der, i vårt tilfelle, så er den lille f-en, det er lik det der, 3x i andre pluss 2. Og i vårt tilfelle så er store f-en lik det der, altså 3x i andre pluss 2x pluss 1. Da, og det her kan vi også innse ved at den antideriverte blir som den blir, innser vi ved å gå baklengs. Altså det vi kan gjøre, det er å starte her, det er å starte med svaret og derivere, og så får vi dette. La oss se på det her. Hvis vi deriverer den karen her nå, vi deriverer e i y, skal det være der nå, y-deriverer. Da ser vi at den deriverte av e i yte, det er jo e i yte, for det husker vi, at den, hvis vi har en f av x er lik e i xt, så er altså den f derivert av x også det samme. Det er altså som gjør at eksponensialfunksjonen skilles ut fra alle andre funksjoner når vi har Eulers tall som grunntall, er da at funksjonen er lik sin egen deriverte. Og det ser vi her, for den y-deriverte av e i y er e i yte, og så tar vi og deriverer y andre, som blir 2y, og så er konstanten her, det blir jo å derivere den, så blir det pluss 0. For derivert av en konstant, den har jo ingen stigning, har ingen endring, så den er 0. Med andre ord, da har vi at f av x, som er den karen der, er den antideriverte til lille f. Og igjen da, så kan vi skrive det sånn at det f av x, store x-en, altså den, eller det y her nå, ja. Så da blir det sånn. Den y-deriverte av den store y-en dy, er lik f av y. Sånn som dette her. Der i vårt tilfelle så er den lille y-en lik den karen der. Her skal det igjen være y da. Her skal det igjen være y. Og så er den store f-en, som er altså denne veien i, den der, det er denne karen her. At de antideriverte blir som det blir, innser vi ved å gå baklengs. Og med baklengs så mener jeg da at vi starter med svaret. Altså vi starter med den karen der, og så deriverer vi den og får dette. Og det er ikke alltid vi vet svaret, men da må vi prøve å tenke oss frem til svaret, og tenke litt baklengs. Og det er litt vanskelig, så det er en treningssak som vi skal trene oss litt på. La oss ta atter et eksempel på antiderivasjon. Da har jeg at vi skal ta igjen da, så har jeg rota det til her, det skal være
t der nå, og t-derivasjon og t-derivasjon der nå. Nå skal vi t-derivere dette uttrykket. Og når vi gjør det, så bruker vi her en derivasjon av et produkt. Og så bruker vi at den her er sin egen deriverte, for e i t derivert er e i t, og denne er null. Og når vi gjør det, så får vi dette. Og dere kan gjerne overbevise dere selv om at det blir slik, for da må vi bruke en derivasjon av et produkt her, og så får vi dette. Og igjen da, så ser vi at da kan vi skrive at den f av t, det er t, nå skal vi t-derivere den der, det er lik lille f av t, der i vårt tilfelle så er lille f av t denne funksjonen, og store f av t er store f av t er den funksjonen der. Så det det her betyr er det at da er, sier vi at f av t-en her, som er lik den karen der, er den antiderivierte av den lille. Altså den store er den antiderivierte av den lille. Det er fordi at hvis vi deriverer den store, så får vi den lille. Eller sagt på en annen måte, hvis vi nå tar anti på begge sider, anti av den der, og anti av den der, så ser vi at antiderivert strykes mot en derivert, og vi står igjen bare med f av t. Da får vi at f av t er lik anti av lille f av t. Og at de antideriverte blir som det blir, innser vi ved å gå baklengs. Altså, med baklengs så da mener vi at vi kan starte med svaret, og som sagt, det er ikke alltid like enkelt, men vi skal trene oss på det. Starte med svaret, og så deriverer vi, og så ser vi at vi får dette. Da vet vi at det der er den antideriverte av den der. Så vi deriverer ved å gå den veien, så antidereverer vi ved å gå den andre veien. Så den ene veien er anti, og den andre veien, derfra til dit, er vanlig derivasjon.